presentasjon om glemsel og falske minner. Dette er den andre presentasjonen fra læreplanmålet om hukommelse. Og dette her er et veldig viktig og interessant tema. Vi glemmer veldig mye, og vi husker veldig mye direkte feil. Det er noe vi ikke har en sånn veldig god grunnforståelse for, men er jo egentlig veldig, veldig viktig av ulike grunner som jeg skal komme tilbake til her. Så det å forstå at vi husker mye feil, og hvorfor vi husker mye feil, det tenker jeg er noe som er sentralt i forståelsen av hvordan vi fungerer som mennesker. Så i denne presentasjonen her, så vil jeg da først se litt på glemselfenomenet, så vil jeg gå dypere inn i falske minner og også litt vitnepsykologi knyttet til det her med falske minner. For det er sånn at øyenvitner, altså når du skal gi en beskrivelse til politiet, så hender det at man gir detaljerte beskrivelser uten å være i, liksom, bevisst over at man husker ofte feil. Man kan huske spesielt detaljer feil, og man kan avgi ærlige forklaringer, men det kan likevel være feil. Så da tenker jeg rett og slett at jeg begynner med definisjonen på begrepet glemsel. Glemsel er det å ha vansker med eller ikke være i stand til å huske ting man tidligere har erfart eller lært. Glemsel er en funksjon av tid. Det skjer mest glemsel de første sekundene og minuttene etter en hendelse. Det vil si det meste av glemsel skjer jo da fra den sensoriske hukommelsen, ikke sant? Når du registrerer ting, men du ikke husker det videre. Så det er jo vanlig, ikke sant? Det er en naturlig ting å glemme. Vi har ikke kapasitet til å ta inn absolutt alt av informasjon. Det vil si man kan si at vi har kapasitet i langtidshukommelsen til å ta inn veldig mye mer enn det vi gjør, men sansesystemet vårt er ikke sterkt nok til å kunne få med alt da, hverken i sensorisk eller arbeidshukommelse. Det er jo da en definisjon fra Store norske leksikon. Så kan en stille seg spørsmålet, er det egentlig en god eller dårlig ting at vi glemmer? De fleste tenker jo det at, å nei, nå glemte jeg det, å nei, jeg er så glemsk, å nei, jeg skulle ønske jeg kunne huske alt. Men i bunn og grunn så er det egentlig en bra ting. Fordi dersom man husker absolutt alt, så vil det være vanskelig å rett og slett forstå hva som er viktig og hva som er ikke. Så sånn hukommelsesystemet vårt funker nå, så husker vi det som er viktig for oss. Stort sett noen ganger glemmer vi det også, og da er det et problem. Men det ville vært enda vanskeligere hvis vi bare lagret absolutt alt vi fikk med oss da. Og da ville det vært vanskelig å skille hva er relevant og hva er ikke relevant hvis du har massevis av informasjon. Sånn evolusjonen har programmert oss nå, så har vi en tendens til å få med oss det aller, aller viktigste og lagre det. Problemet er jo når du skal finne detaljer fra fortiden som er viktige, og du begynner å tenke på ting, og du ikke kommer frem til det, og du potensielt sett husker feil. Det er noe vi kommer til å gå i dybden på videre her nå. Og da er det jo superviktig å vite det at hukommelsesprosessen og hukommelsen, den funker ikke som en videospiller. Vi kan ta et sitat fra en av verdens mest kjente hukommelsesforskere som heter Lisbeth Lofthus. Hun sier følgende: våre minner er konstruktive, de er rekonstruktive. Minnet virker litt som en Wikipedia-side. Du kan gå og endre den, men det kan også andre mennesker. Så minnene våre er hele tiden åpne for påvirkning, ytre påvirkning. Så hukommelsen er ikke som en videospiller. Så det videokamera som står på skjermen der, det kan vi egentlig sette et sånt stor kryss over, for det er ikke sånn det funker. Det er ikke sånn at jeg ser noe, og så lagrer jeg det objektivt i hukommelsen min som en videofil. Når jeg tar opp det minnet igjen,
så rekonstruerer jeg det på nytt, og da kan jeg legge til nye detaljer avhengig av kanskje hvilket humør jeg er i, eller avhengig av hvem som spør meg, hvordan de spør meg, og så videre. Det er veldig populært å snakke om hjernen som en datamaskin, og se hukommelsen som en harddisk, og det er den jo da absolutt ikke. Hukommelsen er ikke som en harddisk, og det er vi gjenskaper ting hele tiden. Hukommelsen er en skapende prosess. Man kan ta informasjon inn i hjernen, men det er avgjørende hva man gjør med informasjonen. Så når du husker ting, så kan du plutselig legge til ny informasjon. Og når du da legger til ny informasjon, for eksempel en ny farge eller en ny person som kanskje ikke var til stede på daværende tidspunkt, så husker du den personen, og du husker den fargen, selv om den aldri var der. Når du lagrer det igjen da, så er på en måte versjon 1 av minnet borte. Da er det forrige versjon du har lagret som, altså versjon 2 som gjelder, og når du tar opp versjon 2 igjen, så kanskje du tenker litt på det på nytt, og lagrer det igjen, da er det versjon 3 som er lagret, og versjon 2 er borte. Så vi gjenskaper minner hele tiden, og det skal vi se gode eksempler på i ulike eksperimenter etterpå. Du rekonstruerer hendelsene gang på gang, og rekonstruksjonen din er sårbar for ytre påvirkning. Eksempler er, foregriper vitnepsykologien litt, men det er mange vittner som tror de har sett ting, og så har de rett og slett bare lest det i mediene, og så har de spilt det inn i sin versjon av hendelsen. Hvis en del av dere også kanskje husker og ting fra før dere er 3 år gamle, så er det høyst, høyst usannsynlig, fordi det er noe som heter barndomsamnesi, altså vi har egentlig ikke evnen til å huske ting fra før vi er 3 år gamle, men kanskje dere har blitt fortalt ting, eller kanskje dere har sett dere selv på video, da kan det til og med henge at dere ser dere selv liksom fra tredje perspektiv, som er helt unaturlig. Men så bygger dere inn i hukommelsen sånn at dere tror at ja, jeg husker det faktisk. Andre eksempler er det at veldig mange har sett husker oss, ja, vi husker de underligste tingene som aldri har skjedd. Vi kommer til å si mer om det i den delen om falske minner. Grunnen til at vi husker er ikke for å ha en perfekt representasjon av fortiden, men for å kunne orientere oss i fremtiden. Igjen, det å huske handler om å gjøre færre feil og gjøre mer bra. Ikke å huske informasjon perfekt. Det er gunstig til sånne puggeprøver, men det er ikke gunstig i livet generelt. Det er noen mennesker som har superhukommelse, blant annet noen av de som har noe som heter HSAM, som husker sånn superdetaljert masse forskjellige ting. De er også sårbare for falske minner, men de kan huske ganske mye. De sliter ofte litt sosialt, fordi de klarer ikke skjønne nødvendigvis de sosiale spillereglene og bli veldig fiksert på enkelte ting. Og da er det vanskelig å skjønne, ok, hva er viktig for denne samtalen her? Hvis du husker alle de ulike fargene på alle de ulike bilene du har sett i løpet av dagen og går og tenker på det, så er det da kanskje vanskelig å ha en normal samtale fordi du begynner å ta opp alle disse fargene på disse bilene. Så mange av de får ofte sånne obsessions da, på enkelte ting, og det kan være en hinder i det sosiale. Og det er jo ikke spesielt gunstig. Så da skal vi gå videre til litt sånne ulike typer av glemsel. Det finnes jo da mange ulike typer å glemme på, og derfor også mange ulike typer glemsel. Den vanligste typen å glemme på er jo rett og slett det at du ikke har gjort mange nok koblinger i hjernen til at du husker, og at rett og slett læringen har vært utilstrekkelig. Du har ikke lært ordentlig. Du har kanskje hatt det i arbeidsminnet en kort tid, men så har du ikke fått det med deg, enten fordi det ikke var veldig viktig, eller fordi du ikke har konsentrert deg nok eller hatt nok oppmerksomhet på det. Så det er jo en veldig, veldig vanlig form for det å glemme. En annen form for glemsel er det som kalles interferens,
Og det er glemsel når noe blander seg inn med annen informasjon. Altså når du blander ulik informasjon og derfor ikke husker den opprinnelige informasjonen du skulle huske. For eksempel så er det sikkert mange av dere som har lagd dere nye passord. Har fått beskjed om at nå må du ha et nytt passord. Og så har du lagd det, og så skal du huske det, men så blander du det med det gamle passordet. Det er i hvert fall en sånn ting som jeg har gjort mange ganger. Også spesielt når de nye passordene blir mer og mer komplekse, så har du hatt et enklere passord før som du fortsatt husker, og som fortsatt sitter, som du har koblet hardere da. En annen form for glemsel er da også jernteppe, som skyldes stort sett stress og nervøsitet. Det er det helt sikkert mange, mange av dere som har følt på. Det er ikke uvanlig, spesielt i sånne prestasjonssituasjoner, der hvor folk blir stressa. En ting som ofte kan være lurt da, er liksom det å prøve å assosiere litt rundt når du har jernteppe, ikke sant? For det er fryktelig ubehagelig. Det er som du husker ikke, og jo hardere du prøver, jo sterkere og større blir det teppet da. Så det er liksom lurt å prøve å assosiere litt grann rundt da. Det skjer jo ofte i sånne eksamenssituasjoner eller prestasjonssituasjoner på prøver og sånn. Så det er uheldig, men det hjelper veldig sjeldent å tenke nå må jeg huske det. Det kan noen ganger også være verre. Så det er jo også da en fordel at det du har lært ikke bare er noe du ordrett har pugga, men noe du også har forstått, sånn at assosiasjonene rundt lettere kan komme tilbake. Vi har også amnesi, som da er hukommelsestap. Det er forskjell på amnesi og demens. Demens er jo noen av de samme symptomene, men demens er ikke i seg selv en sykdom. Mens amnesi er hukommelsestap, og da skiller vi ofte mellom det å ikke klare å danne nye minner, og det å ha glemt forskjellen. Hvor det å ikke huske fortiden vil være retrograd amnesi, og det å slite med å danne nye minner er anterograd amnesi. Hvis noen av dere har sett filmen Memento for eksempel, så er det en hovedperson da som sliter med anterograd amnesi. Så har vi også en til form for glemsel. Jeg legger inn her, siden det er delvis det denne presentasjonen handler om. Det er falske minner. Rett og slett det at vi danner nye falske minner som ikke stemmer med virkeligheten, og vi derfor også glemmer det som opprinnelig skjedde. Vi har dannet oss et nytt minne, og originalversjonen forsvinner på en måte. Sannheten der forsvinner. Falske minner, det er et av mine favorittemaer i psykologien. Grunnen til det er at det er veldig, veldig viktig, og det har endret litt forståelsen min av hvor sårbar hukommelsen vår faktisk er. Og vi er alle sammen, eller veldig få av oss, er klar over hvor lite troverdig det vi husker egentlig er. Så derfor tenker jeg det er veldig viktig å lære om falske minner. Så falske minner, det skjer når mennesker mener å huske hendelser som egentlig aldri har skjedd. Og det er ikke noe sånn science fiction-greier. Dette her er noe som skjer med hver og en av oss hver eneste dag. Når det er sagt, så betyr ikke det at hendelsene må være helt 100% fake. Som oftest så husker vi ting, men så legger vi til ting i de hendelsene som aldri har skjedd, at vi legger til kanskje en person eller noe informasjon som vi kan få fra andre, eller som vi får fordi vi er i et godt eller dårlig humør, som gjør at vi skaper et falskt minne, og at vi husker ting som ikke har skjedd. Vi putter inn ting i minnet som ikke har skjedd. Så man, med falske minner, så blander man da kildene på hva som egentlig har skjedd.
For eksempel så er det veldig mange som rapporterer om at de har sett Snurre Sprett i Disneyland. Da har man antageligvis vært i Disneyland, men Snurre Sprett er jo ikke en Disney-figur, så at han skulle vært i Disneyland, det er mildt sagt høyst usannsynlig. Men det er likevel veldig mange som rapporterer og husker det. Det de da husker er at de har vært i Disneyland, og så blander de noen av de her barnefigurene og tenker at jo, jo, jeg så jo han der. Og når de tenker at de så han der, så gjenskaper de det i hodet sitt. Da ser de for seg Snurre Sprett i Disneyland, og da er det minnet like ekte. Det ser like ekte ut som hvilket som helst annet minne, men det stemmer jo ikke. Man har rett og slett blanda det. På samme måte så husker vi jo, har vi alle sammen barndomsamnesi, så vi husker jo egentlig, skal ikke huske noe særlig fra før vi er 3 år gammel. Det er da liksom det episodiske minnet begynner å komme litt mer intakt. Men likevel så rapporterer veldig mange å huske ting fra barndommen. Og hvis du tenker deg om, så kanskje du husker ting fra tredjepersonsperspektiv, det at du rett og slett ser deg selv. Og da er det stor sannsynlighet at du enten har blitt fortalt det, eller at du har sett deg selv i video. Så du husker ikke situasjonen i utgangspunktet, men du rekonstruerer i hodet ditt som om det var et minne fra fortiden. Så når vi husker ting, så rekonstruerer vi minnet vårt, og når vi husker det neste gang igjen, så husker vi ikke situasjon 1, men vi husker forrige rekonstruksjon. Så når du har rekonstruert minnet ditt, altså når du har laget et minne om at Snurre Sprett var i Disneyland, så husker du da ikke det opprinnelige minnet hvor Snurre Sprett ikke var i Disneyland. Det er på en måte versjon 1, og versjon 1 har gått i glemmeboka. Det er versjon 2 som er lagret, og så kommer du etter hvert til å lage versjon 3 og 4, og da vil også de forrige versjonene på en måte slettes da, hvis vi skal fortsette å bruke litt sånn datamaskinspråk, selv om det også kan kritiseres. Den kjente hukommelsesforskeren jeg nevnte i stad med det sitatet, Lofthus, hun hadde et veldig beskrivende godt bilkrasj-eksperiment som viste det her med falske minner, og som viste hvor sårbare vi er for ytre påvirkning, altså andre ting som påvirker oss, bortsett fra det vi faktisk husker. Så her var det da noen deltakere som så et klipp med to ulike biler som traff hverandre. Det klippet kan jeg legge til engelig, så dere kan se det. Så ble man bedt om å vurdere i hvilken hastighet hadde liksom bilene da de traff hverandre. Det som var at Lofthus skrev ikke bare på skjema hvilken hastighet hadde bilene da de traff hverandre. Til en halvpart skrev hun det, til den andre halvparten så skrev hun hvor raskt kjørte bilene da de krasjet i hverandre. Så det var to forskjellige ord, altså enten at bilene traff hverandre, eller at bilene krasjet i hverandre. Og det viste seg da at gjennomsnittlig så vurderte de som leste ordet krasja, de vurderte hastigheten som høyere enn hvis det sto bare hadde kontakt. Så det var sånn gjennomsnitt ca. 10 km i timen høyere dersom du fikk det arket som det sto krasja på. Og det eksperimentet her gikk jo også videre, så nå, når de ble kalt tilbake igjen på et senere tidspunkt, så huska også de deltakerne som fikk ordet krasja hendelsen som mer dramatisk enn det de som hadde bare traff. Så de ga også noen beskrivelser, blant annet om at glass som knuste, og det var veldig dramatisk og sånn. Mens de som hadde traff, de beskrev det som mindre dramatisk. Så det betyr da at ordene krasja eller traff,
Altså ord som Lofthus har gitt de, har vært med på å avgjøre hvorvidt de konstruerer hendelsen som dramatisk eller mindre dramatisk. Det viser at ordene man bruker påvirker både hvordan vi vurderer, i tillegg til hvordan vi rekonstruerer minnet. Og det er et sånt stjerneeksperiment med tanke på hvordan politiavhør for eksempel skal skje. For da, dersom du gir et hint om at det har vært dramatisk, så kanskje de som skal prøve å huske på situasjonen skaper et ikke så korrekt minne om at ting har vært mer dramatisk enn det kanskje egentlig var da. Et nyere og enda mer utspekulert eksperiment har Julia Shaw gjort. Hun er en hukommelsesforsker som har skrevet en veldig bra bok om hukommelse og falske minner, som jeg skal legge til i kildelista. Og eksperimentet hennes var da rett og slett at hun ville prøve å plante falske minner hos mennesker. Er det mulig å legge konkrete falske minner inn i hodene til andre mennesker? Og det igjen, nå begynner det liksom å høres litt sci-fi ut, men det viste det seg at det skulle hun faktisk klare. Hun sa da til sine deltakere at hun skulle ha et eksperiment om barndomsminner. I den anledning så hadde hun kontakt med foreldrene til deltakerne for å samle inn noen barndomsminner. Det deltakerne ikke visste var at Julia Shaw da både brukte ekte barndomsminner som hun hadde fått av foreldrene, og brukte noen falske barndomsminner som hun rett og slett hadde funnet opp selv. Og da var det minner som handlet om at man hadde begått et lovbrudd, at man hadde stjålet noe eller vært i en slåsskamp, etc. Så da hun på en måte presenterte minnene for deltakerne, så huska de ofte de ekte barndomsminnene. Ikke alltid, men de huska ofte de ekte barndomsminnene, men ikke de falske. Men så tenkte jo de da, de deltakerne, at ja, hun har jo fått de ekte av foreldrene mine, da har hun helt sikkert også fått de falske. Eller nei, de visste jo ikke at det er falske da, men da har de helt sikkert også fått barndomsminnene. Alle barndomsminnene hun sier stemmer helt sikkert, selv om ikke jeg husker det. Så de første gangene så husket deltakerne ingen av de fiktive hendelsene, selvfølgelig, fordi de har jo aldri skjedd. Så begynner Julia Shaw å liksom si ja, kan du klare å visualisere deg, se for deg at du er på dette stedet. Se for deg at du havner i en krangel, og at politiet kommer. Så hun får rett og slett deltakerne til å lage seg et minne, visualisere seg et minne, og da klarer de å se det for seg, og de tenker at ok, nå kommer minnet til overflaten, nå husker jeg ting som egentlig har skjedd, men det de gjør, det er jo egentlig bare at de konstruerer og skaper et falskt minne. Så når deltakerne kommer tilbake i senere tid, det var vel en 4-5 ganger de kom tilbake for å liksom se om de husket de ulike minnene, så klarte ikke de å skille mellom de minnene de husket første gang, og de minnene de har liksom visualisert seg til. Så de var helt sikre på at minnene de husket, de har de husket hele tiden. Så de har glemt at de ikke husker minnet i utgangspunktet, men ser for seg et minne der hvor de gjennomfører en kriminell handling, krystallklart. Det ser helt ekte ut for dem. Så Julia Shaw hadde dermed med vellykkethet planta falske minner inn hos deltakerne. Og det er en ting som er viktig med falske minner. Vi har ikke noe klart skille mellom falske og ekte minner i hjernen. Så på sett og vis er antageligvis alle minner delvis litt falske. Noen av deltakerne de nekta for at de trodde at minnet kunne være falskt, fordi de huska det jo så klart, krystallklart.
Så kunne de se på video da, at de ikke huska det første gangen, men femte og sjette gangen så var de helt sikre på at nei, det Julia Shaw sier, det kan ikke stemme. Det her husker jeg jo som om det var i går. Den delen av psykologien som er spesielt opptatt av det her med falske minner, det er den delen som kalles vitnepsykologi. Hvor troverdige er vi mennesker som vitner når vi tross alt husker så feil som vi gjør? Det er en gren som har blitt mer og mer vanlig å trekke inn i de ulike politihøyskolene i de ulike landene. Og den er jo da selvfølgelig ganske viktig da, at du som politi har en forståelse av at minnene dine er feilbarlige. For vi ser både politi og dommere gir vitnebeskrivelser veldig, de rangerer de veldig høyt, altså de anser de som troverdige. Men et ærlig vitne trenger ikke være et troverdig vitne. Så da kan man gjøre seg følgende tankeeksperiment. Det er en vanlig dag på butikken. Plutselig raner en person kassa. Du får med deg en del, men ikke alt. Senere skal du avgi en forklaring til politiet. Hva kan her gjøre at du husker feil? Da kan dere tenke litt på det før du går videre til neste slide. Kanskje trykke på pause hvis du vil liksom skrive ned noen av de tingene. Den første tingen du kan gjøre feil, det er jo rett og slett det at du ikke får med deg situasjonen ordentlig. Når det skjer et ran, så blir det superkaotisk, og du går kanskje litt mer i sånn overlevelsesmodus. Og da har ikke du oppmerksomheten din planta på selve gjerningspersonen. Da har du oppmerksomheten din planta rundt det å faktisk komme deg ut i livet. Og som vi har sett i hukommelsesmodellen, så er jo oppmerksomhet helt sentralt. Så det kan være første feil. En annen feil kan være at du prater med veldig mange i etterkant. At du begynner å diskutere. Og ok, hvordan var det den gjerningsmannen så ut? Hadde han en sånn dialekt? Ja, ok, hadde han en finlandshette? Eller var det hvite sko han hadde? Og hvis det er sånn at andre kommer med forslag, ikke sant, så kan det være med på at du spiller det inn i hodet ditt som en del av situasjonen. På en episode av Schrödingers katt, som jeg også linker til med kildene her, så ser vi det at de tester rett og slett akkurat dette her. Så ser man at de husker situasjonene ganske ulikt når en person prater med andre, mens den andre personen ikke gjør det. Politiet kan stille ledende spørsmål. Det har opp gjennom historien vært et stort problem at politiet tror de vet hvem som er ansvarlig. Så stiller de ledende spørsmål til både vitner og på en måte de som er mistenkte i saken, som gjør at de svarer på en måte som kan være feil, men at de rett og slett søker å få bekreftelse. Spesielt blant barn så er dette her kjempeugunstig. Hvis noen for eksempel er mistenkt for å gjøre noe negativt mot et barn, og så er barn i avhør, og politiet stiller ledende spørsmål, så vil jo barnet i bunn og grunn ønske å please den voksne som er der. Snakker ikke nødvendigvis sant, men når da den sier at ja, han slo meg. Kanskje ikke han slo barnet, men siden politiet spurte ja, slo han deg? Og da er det lettere å si ja, fordi man hører at det er det politimannen ønsker å høre. Og da kanskje man til og med da setter det inn som en del av sin hukommelse, og faktisk potensielt tror at man kan ha blitt slått. Det er ikke umulig, og det har skjedd. Nå sier jeg ikke at man ikke skal tro barn generelt, men det er kjempeviktig da, å stille åpne spørsmål når du er politi og skal avhøre. Så noe av det viktigste å gjøre når du opplever noe voldsomt eller suspekt, det er rett og slett å skrive det ned umiddelbart. For da svekker du sannsynligheten for alt dette her. Da svekker du sannsynligheten for å bli påvirket av andre innspill, og da styrker du sannsynligheten for at du rapporterer korrekt. For når du skriver ned med en gang, så skriver du ned versjon 1 før du har kludret det til, før du har begynt å visualisere inn andre ting,
og før du har rekt å skape et falskt minne, da, eller delvis falskt minne. Så det er det definitivt viktigste rådet. Så litt generelt konsekvensen av vitnepsykologi. Feil detaljer kan føre til at folk vitner feil. Ikke sant? Hvis du har fått ned, hvis du har snakket med mange andre og fått inn feil ting, så kanskje du vitner feil. Et ærlig vitne er ikke nødvendigvis et troverdig vitne, som jeg akkurat sa. Og det finnes mennesker som har innrømt forbrytelser de aldri har begått. Det er ganske drøyt at det finnes altså mennesker som er dømt for noe og har innrømt noe som de ikke har gjort, fordi de har innbilt seg at de har gjort det. Og det viser jo også det eksperimentet til Julia Shaw egentlig, at dette her er mulig. Og det er, jeg synes det er litt sånn mindblowing egentlig, at folk kan faktisk tro at de har gjort forbrytelser som aldri har skjedd. Det er da altså ingenting tydelig som liksom gjør at vi kan skille falske og ekte minner. Det er ikke noe sånn i hjernen at det er lagret på noen annen måte eller noe sånt nå. Det her er lagret på samme måte, og du kan ikke vite egentlig hva som er ekte. Og mange tenker det er litt deprimerende, fordi ja, hva er det jeg husker som egentlig stemmer, og hva er det jeg husker som ikke stemmer? Det høres litt sånn kjipt ut, rett og slett, da. Og skjønne det at hvis du er kjempeuenig med en, så kan det faktisk hende at det er du som tar feil. For vi har evnen til å huske feil alle sammen, så selv om du er 100% bombesikker på det du sier, så kanskje grunnen til det er at du har, det betyr ikke at det du husker er riktig, det betyr bare at det du husker, at du ser det veldig klart for deg, og du kan se ting klart for deg, selv om det er feil. Men man trenger liksom ikke gå helt i kjelleren på grunn av dette her, at vi ikke klarer å skille falske og ekte minner. For du kan også tenke det at når du vet at hukommelsen er så sårbar som det den er, så kan du kanskje i mindre grad være et offer for dårlige minner. Du kan tenke at ja, kanskje ikke det stemmer helt. Kanskje jeg legger til, kanskje jeg gjør det litt verre nå, som vi mennesker også har en tendens til å gjøre. Du kan tenke det at ok, mine minner er subjektive, mine minner er personlige, og så kan du kanskje ta litt mer kontroll over situasjonen da. Det er en sånn tanke som mye sitert i denne presentasjonen, Julia Shaw, også skriver om i boka si. Og jeg synes det er en fin tanke at du rett og slett tenker at du har litt kontroll over situasjonen i stedet for å være et offer for egne potensielt falske, dårlige minner. Så det er det jeg tenkte jeg skulle si i denne presentasjonen om glemsel og falske minner. Kildene jeg har brukt er hovedsakelig da de bøkene her som har vært inspirasjon for meg. Det er The Memory Illusion da, av Julia Shaw, og så er det en bok som heter Vitnepsykologi av Svein Magnussen, som er en kjempefin bok som jeg vil anbefale til alle. Begge de bøkene er veldig fine hvis dere synes dette temaet her er interessant. Vitnepsykologi har jeg hovedsakelig brukt og lest under da jeg gikk på psykologistudiet. Da hadde jeg også Svein Magnussen som foreleser, og mye av det er ikke sånn at jeg har tatt eksplisitte seksjoner fra bøkene her, men mye av det jeg forteller om er kunnskap fra disse kildene da. I tillegg så er det gode dokumentarer på NRK. En episode av Schrödingers katt, hvor de ser mye på det her med ran og avgi minne, eller avgi forklaringer og ulike svakheter rundt det. Og så er det også en veldig fin dokumentar som heter Falske minner, som også ligger tilgjengelig på NRK. Den bør dere se. I tillegg legger jeg ved noen andre linker her som også kan være interessante å se på. Alle bildene jeg har hentet, som ikke er tegnet selv, er hentet da fra Pixabay, en gratis bildedelingstjeneste. Logoen til kontoen min er tegnet av Maria Pev, og musikken til introen er lagd av Erlend Flatin.